Velkommen YouTube, vi skal til NM i Kristiansand i bodybuilding og sånn, og det blir koselig. Ok, på kjekk biltur med disse to kjekke guttene her. Jeg har ikke sovet en time i natt, så det blir bra. Men jeg føler meg sånn overtrøtt nå. Sov du også lite? Jeg er stresset, ikke? Ja, hver gang jeg skal reise, så får jeg ikke sove. Det er bare sånn, ja. Jeg har våknet 2, 3, 4, 5, og jeg bare, åh. Du vet når du sjekker mobilen, ja. Sånn 7 ganger. Har det gått sånn en halvtime? Jeg så på dokumentarer frem til sånn 3:30 her. Du. Jeg skal spise polarbrød, jeg finner frem en dokumentar. Jeg har sett dokumentarer om alle sånne der massemordere og seriemordere og sånn. Hver gang jeg står opp, så er det en hel jævla samtale jeg må lese gjennom på dere om morgenen. Hva tror du roper når du fucker noe? Det var så tydelig, han bare, vi hadde så fin samtale, og plutselig han bare, men du, jeg bare, nei, hva skjedde nå? Han ba, Robin hadde vært litt sur på oss nå. Jeg ba, ja, han hadde det. Han sover sikkert nå, ja. Hva sa han det her om dagen nå? Det var sånn, hva tror du Robin tenker når han åpner chatten her, og så er det bare masse random dritt som gjør det. Bare bilder. Ja, og det er bare bilder av meg. Vent, jeg skal vise. Jeg skal finne det. Det bildet til dere. Se, damer. Robin, da. Hallå! Oi! Ai! Drit på deg. Ja, det er bort Kyro. Kyrre. Kyrre. Kyrremann. Han har tennisbarn i hagen sin. Han har Kyr i hagen. Der er avkjørsel 69. Dan sin favoritt. Det er favorittsangen min. Nå skal du drømme vann. Nei, jeg skrur opp temperaturen! Jeg ser hvor jævlig god stemning er, og så om en time så ligger jeg da. Jeg blir sjøsyk allerede. Men jeg klarer det bra, ser jeg. Det er sånn. Det er det. Nei, da blir det for andre. Andre eller fjerde? Jeg har lyst til en tredje, ja. Saloon. Dørene stenges på vei. Nei, jeg husker det. Ta den ut, Arne. Nei. Men den er kanskje man sitter på. Jeg tar hele stigen, jeg. Jeg liker begge. Floor is lava. Fjerde. Dette er grunnen for at vi valgte å kjøre med 20. Det er koselig, dette. Utsikt. Kristoffer over trygge. Nice. Det er sånn regel at er du på reise og du kan kjøpe softis, så gjør du det. Det er bare sånn. Jeg har faktisk ikke sovet noe i natt. Jeg er nervøs for å reise. Hver gang jeg skal reise, det er sånn, nå må jeg sove, da får jeg ikke sove. Så begynner du å tenke på, hvis jeg sovner nå, så får jeg 6 timer søvn. Hvis jeg sover nå, så... Trass. Du skal gjøre alt det du ikke må gjøre. Har du aldri det, men... Hva er dette med donut? Jeg prøver en sånn. Jeg starter litt tidlig. Må finne alle kelsene, vet du. Nei, i dag er det bare sånn. Trekk i meg så mye kalorier jeg kan. Hva skal jeg ta? En ham. Den koster 69 spenn, og det frister litt. Hva er det han har kjøpt nå? Oi! Jeg merker det. Big Mac. Brødskive med kjøkken. Det er bare, jeg liker det ingen som salat enn det sånn. Det er alltid med, uansett. Ja. Jeg skal bare ha sånne voice-over sånn fra hele helgen min, en ting. Ja, nå kjører vi til Kristiansand, så gøy! Du må ha sånn utenfor hvor vi er, som rådder dialekten. Nå er det Stord. På Stord. Hvor er det Stord-dialekten? Det er jo Natalia. Åja! Jeg er fra Stord. Ja, ja. Kjekt. Du må sitte på båten, og så må du bare skifte fra Bergens til Stord midt i... Det var en tid du hadde klart på det. Også Haugesund. Vi skal gjennom Haugesund også. Ja, det er forbi. Haugesund. Sandnes. Altså, Stavanger! Ja. Ja, Sandnes. De snakker litt mer. Nei, snakker litt. Ikke kjenner. Hjernen blir sluttet å funke der. Hjelig vi og Utsundberg Feirer og
on the road that we got this far. Can you feel the love? Gay. Har ikke sett på Farmen, hun som sa det. Var det som sa det? Ja, og så får du oppslag av det i alle. Hun er kjæreste, hun er håndballspilleren. Det var derfor jeg sa det nå. Hvor bare stod så håndball. Skje! Og jeg lo så jævlig. Og da viste det på TV? Ja! Får vi endelig softisen. Vi er ute på The Big Ocean nå. Veldig god pølse. Den er for 8-10 av meg. Oi, men er det på grunn av sulten, eller? Ja. Den var litt tørr i brødet. Sikkert spån. Hva er det Kristoffer? Jeg kan skjule alle samtaler vi skal ha sammen. Beveger leppene mine på en annen måte enn det ordene kommer ut. Kanskje jeg øvde deg ene barn. Jeg har suttet hjemme, sånn som dette. Så lager jeg lyden, men leppene sier noe helt annet. Hvordan skal jeg få penisen min oppi der? Ja, på gutten. Det går ikke. Prøv å pisse oppi det der. Det har jeg gjort før. Det gikk jævlig dårlig. Ja, jeg husker jeg gjorde det på gutterommet, så lot jeg flasken stå i en sånn uke. Pisset du i så lite hull? Ja, for jeg klarer, klarer det. Du klarer det så mange. Jeg klarer å trykke nedi, men når han er nedi. Nei, du gjør ikke å ta nedi. Nei, men, ja, men det er vanskelig å slippe ut strålen når du bare holder den, for du føler ikke det trygt. Det der skjedde med en i, da vi satt i 7-19, så satt han sånn som dette her. Og sånn. Og så skulle han liksom lene seg over de andre for å pisse opp i en flaske sånn. Og så bommet, så pisset han ut over alle. Han skal inn her, eller? Ja. Busstoppet? Nei, jeg tar bensinstasjon. Nei, for du sa det var akkurat samme. Ja, men du har kjørt forbi så mange bra pissesteder. Og så skal du stoppe på den verste. Du sa ringene dine, da. Stoppet det med. Nei, jeg bare, du er ikke kødd nå. Dere skjønner ikke hvor mye jeg må pisse. Målet er å pisse på alle dassene nede ved hele Sørlandskysten. Der er meg. Dream big. Never back down. Get huge. Rich piano. Sa det. Så døden. Rest in peace. Oh my god. Det har vært nydelig. Ja, vi er nesten fremme i Kristiansand. Vi skal spørre Mac'en snart. Det var litt uvant. Jeg tenkte, hva sånn, har du skjevet magen? Jeg bare, er det så mye hår? Jeg gidder ikke da. Se film, Dan. Men han blir flau. Han blir ikke så jævlig. Det var sykt det du lukket. Det var jo syk i den mekken, faktisk. Vil du gå sånn her? Nei. Skal du innta her så godt? Hvorfor er det så billig? Hvorfor har jeg gjort feil? Tipset her da er ikke være sånn utomodus og Robin her. Er du bare forsiktig? Litt pis inne. Så velger vi det vi vil ha. Hva vil jeg ha? Jeg vil ha en meny. Og så vil jeg ha en big chicken salsa meny. Veldig enkelt og greit. Medium. Så lett, men vi legger den til. Jeg skal ha en til chicken salsa. Kom igjen da, der. Nei, bare produkter. Jeg tror ikke jeg trenger noe mer. Nei, jeg trenger cheese. Når de gjør det sånn, kan vi foreslå. Bare bestilt Mac Salad, en Mac Anabolic Big. Da fikk vi maten. Robin er nesten ferdig. Jeg koser meg. Det ser ut som to blodige bein. Hva er med nå, Yuki? Åh, jeg skulle spise med pinner. Det var veldig godt. En drivebål. Jeg blir med. Hei.
Jeg har med salat også. Micronutrients. Det lukter som god Fanta-rap. Så hvis du spiser en appelsin og raper, så blir det Fanta-rap. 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 Nå har vi ankommet hotellet, rett rundt hjørnet her. Jeg fant verdens siste Dolly Dimples der borte. Dere trodde kanskje det, de hadde blitt til Domino's, men det der er den siste Dolly Dimplesen. Så det er ganske sykt. Vi håper vi får en ekstra seng til Yuki, hvis ikke så. Nå får vi bil. Ja. Yuki, oh, wow. 50 kilo til og fra, ikke så stor forskjell. Dette var koselig. 10 personer. Det nærmer seg. Kom igjen, jeg gjør det. Ikke noe. Så fikk vi rommet med balekene litt bedre da. Nice. Men det var jævlig stygt, det vi hadde. Oi! Det her meg og Dan skal sove. Oi! Yuki! Nei, fuck off da! Fuck off! Nei, jeg tar det da! Nei, fuck det! Jeg tar den! Jeg skal jo sove med Dan. Det er jo planen. Nei! Jeg skal sove her. Jeg skal sove her. Wow! Nei, dette blir jo dødskoselig! Du og Yuki kan filme meg. Han er for kort! Nei, det er deg og Yuki. Nei, det er ikke 1,80. 100%. Hun... Ja, det er jo bra. Ja, det blir koselig. Dan, du så over. Så nå har vi kommet frem her. Det har vært litt frem og tilbake. Se, her er scenen her bort. Liten, koselig scene. Det var veldig fint hotell. Vi skal trene pushnøter på det, så vi fikk sånn fin stimfri PVO. Men nå sitter vi inte på å vente til innregistreringen er ferdig, og så stikker vi og trener etterpå. Jeg skal dwarfe Robin nå, ok? Det er bare fordi jeg ikke har skjevet med Robin, så blir det litt... Det ser jeg ikke like din ut. Helvete, du har mye bryst. Det er ikke det? Du står bare, jeg har lite bryst, men du har mye bryst. Og... Ja, det er han har bare mye. Jeg har normalt. Ja, du er under normalt, jeg er over normalt. Ja. Det er bare at dette på Kristoffer er jo på en måte bra. Altså bare her i. Det er bare at det ser ut som beina hans. Ja, du treffer jo beina. Ja, for det ser ut som beina ditt går ganske langt ned. Ja. Men så akkurat det under beina må jeg, for det, mitt ser ut som at det vokser, altså beina mitt er helt oppe i halsen her. Ja. Nesten her. Så det ser ut som brystet mitt på en måte begynner her oppe. Og så hjelper det ikke med trapsene, det ser det enda. Sånn. Ja, men det er ikke plass! Så hva skal vi gjøre? Sånn, ta så hodet sånn, og så flex. Stram med bubblegum. Fordi stram med hodet sånn, det ser ut dyst ut. Du har det, ja? Ja. Det er en god stemning. Vi kommer oss omsider fram. Jeg er så trøtt nå, jeg har ikke sovet i natt, men... Tatt PVO og sånn. Så jævlig tidlig for det. Vi skulle kjøre en vei. Og så kjørte vi først feil, og så var det helt feil, og så Robin på kartet at vi skulle kjøre inn i en tunnel. Og så er det Daniel som sa at vi skal kjøre en annen vei. Og Robin bare, nei, det er feil. Han bare, jo, bare stop meg, det er kjørpere. Så kjører vi opp, og så er det en bom du kan åpne. Så åpner han bommen og holder på å dø, for bommen henger fast. Og så smeller han inn i fjellveggen. Og så kommer det bare, hva er det du gjør? Og blir kjempesint, og så fikk jeg ikke lov å kjøre der. Og så var jeg sånn, kom, bare kjøre likevel. Men så snudde vi og kjørte rundt, og nå er vi ut på plass. Det var jævlig morsomt. Oi, jeg fant et hekk også. Nei, det er sykt. Og det er den vi får. Her er den vi får, Kristoffer. Her er den vi får. Dette er jo en liten greie, da. Atlantis er kjørende. Her er den like. Ok, men den er jævlig bra da. Grunnen for at vi ikke her var fordi at vi visste de hadde en Atlantis-press, men de har masse Atlantis-maskiner, så det er jo helt nye. Så det blir bra. Da trener vi push. Det er til og med pack, Atlantis-pack. Hva faen? Her er en av de. Se så fint. Klarer du å gå så dypt, ja? Ja da. Det var liksom ikke noe ubehag i skulder her. Som den andre flatpressen. Åh, fy faen så nice. 10-10-maskinen. Har du en gang på 2? Nei, du er nederst. Åh, ja. Såpass. Oi. Det var jeg med mitt egen, tror jeg. Jævla Robin, ass. Hvor mye tror du du skal ha på? 5 plater, sier du. Er det ordet med? Ja, jeg skal si, jeg har 5 på hver siden. 4, 6. Ja. 5 plater. Ja. Kristoffer skal si, 3, kanskje? Nei. Nei, 4. Så styrt i masse, ja. Det var jævlig rart uten noe musikk. Men det er bedre enn sånn kjip satt musikk.
skal jeg vise dere deg er sterkere enn Robin. Oi, sånn, oi, det er sånn. Bare tung. Sånn, klarer du kanskje 3 pluss 5 eller 10? Ja, 3 pluss 5 kanskje. Men det liker meg at det er flat her, så jeg kan sette ting inn i det. Ja, sånn. Jeg tror jeg bare tar 3, og så bare handrapper jeg det. Ja, det ikke, ja, ikke pluss 5, du bare... Ok. Under. For nå får jeg litt dyp på den. Om du får 10-12 dyp sånn. Så tar jeg bare alle settene med det, tenker jeg. En til. Pass. Kom an. Perfekt. Den der knirkingen på sitt bare... Ja, men når det ikke er musikk, så... Ja, og så blir det sånn jævlig treig på ja. Siste. Er du? Helvete. Kom. Jeg følte sånn at jeg hadde på genser, så jeg bare, nå bare, ja. Et medlemskap for push her, ja. Og så har jeg hatt et annet for et eller annet, sånn som du gjorde. Den var jævlig nice. Jeg digget den. Blir du til incline? Hvis den er så nice, da må incline være mye bedre. Siste. Prøv. Sånn, fra forrige sandwich. Det var det. Ja, nydelig. Kom her! Herlig. Kom her! Åh, syv. Han kommer bare av og sånn. Han må bare sånn. Sprett ut av han. Jeg tenker at min gjelder 8. Nei, jeg følte jeg ble lagt litt annet, så jeg kjente bare... Vent litt. Hva har jeg gjort? Nei, jeg glemte å stille på ene. Oh my god. Men nå lå jeg med riktig posisjon, for hvis det kommer for langt bak... Og så ga de, nei, jeg ga de ikke rette på det. For nå kan jeg gå hele. Jeg synes egentlig det går litt sånn armene. Når jeg har begynt å presse opp, så går det litt bedre. Ja, bedre. Fortsett. Bra, mann. Det måtte prøve. Men den var fin å grinde siste gang. Ja, vi burde kanskje gjøre 3 set på den hvis vi kjører. Ja, vi må gjøre det. Jeg tenker jeg vil ha den, skulderpress, og biceps og triceps. Kanskje pekdek? Nei, pekdek, glemte jeg. Den skal vi ha også. Den må jeg prøve, for den ser nice. Kanskje vi skal bare ta en tricep og bicep bare for at vi har fullført den. Det var det jeg tenkte også. En bicep og tricep. Synes vi har side her? Jeg får sånn et set, det blir sånn... Ja, det er helt drøyt, hva faen? Yes, kom an! Ja, for det var det her, bare faen klart, det er 8-8, det er ikke bra. Men jeg lurte så på hvor lett det var å hjelpe, for egentlig er momenter, men jeg har ikke... Jeg har tenkt det, jeg bare hjelper det noe. Ja, men det hjelper litt. Ja, ok. Det er bra. Ja da, kom an, trykk til i bunnen. Kom an. Gå for en til. Kom an, push, kom an. Det var det. Jeg hjalp litt til, men jeg kjente ikke hvor mye jeg hjalp. Nei, du føler ikke liksom. Nei, du føler ikke du gjør noe. Ja. Så du har yuki-yuki? Ja, det er det. Neste går vi øvelse til en Atlantis pinloader skulderpress, og den får vi på kaliber om en uke. Det er bra. Jeg gjør bare så sjefen sier jeg. Eneste er jeg. Jeg er så vant til Cybex. Det var liksom, det var så nice at den aldri skal bli litt lenger. Ja, så går det til liksom. Ja, men jeg føler nesten. Det er liksom bare. Så til tross for veldig lite søvn,
Veldig god pump, gøy økt, og gøy å teste denne Atlantis flatpressen som kommer på kaliber. Så. God sted. Og dere fant det? Jalla, jalla. Altid hver gang vi skal reise, alle reisevloggene er kjedelige, for jeg bare snakker ikke, begge har sovet litt. Sånn hver gang. Oi, nå er det tøyt her. Ja, litt mer. Hva vil du prøve? Skal du varme opp eller skal du rett på? Jeg prøver 55. Men det er bedre? Ja. Nei, det er klarer. 10 minutter. Ja, han var mye bedre med putene. Han er det. Og så er det, det er litt andre håndtak på den jeg får da. Ja. For enten så ville jeg hatt kanskje håndtakene lenger inn. Ja, nå er det bedre. Så man må si at ta en av de putene på gymmet og sånt. Du klarer mer enn det. Tror du det? Ja. Helvete. Du vet hvor svak jeg blir etter et sett. Kom an. Det er sni og greit det. Det er sånn toppset-territoriet. Det er bra. Kjør sånn på ryggen, men jeg når ikke. Nydelig. Jeg stod og lurte nå om jeg skulle bytte den med en brystpress eller noe sånt. Hva slags brystpress da? Nei, en sånn. Ja. Nydelig. Men da var det meant to be at vi gikk og testet dette, så du kunne finne ut at den ikke var sånn som du ville. På Atlantis Instagram. Ja. Det er ikke vitt å lade det i 3 minutter, liksom. For at du sier til meg på ett sett, liksom, at du må... Er du sur i dag? Han er sur i dag. Han er litt trøtt, stakker. Det er sånn, det blir den nye sånn Yuki og Robin-beefen på kanalen. Hva vil du vise meg nå? Eller ryggen din. Nei, det er grusomt å kjøpe. Det er sånn, hvem gjør det? Ja. For en jævla back-extension. Jeg husker den eneste gangen jeg har gjort back-extension. Opp varm opp? Nei. Det var helt ny på gymmet. Jeg skulle gjøre en økt. Så jeg på de bildene hvor du trente på Life-maskinen på Pantoff, så skulle jeg bare dekke hele kroppen. Så jeg at denne dekket det lille tomrommet ned der. Ja. Det var dumme å ta den. Jeg begynte å... Ja. Rygghev, bare at... Bare uten hamstring. Nei, ja. Ja. Nei, men det er bra da. Da fikk jeg noe ut av den turen. Det var 25 000 som du kunne bytte. Ja. Fikk jeg sneke inn litt side-up mens vi ventet på pekdekken, så det var greit. Kom an. Er det arbeidssett? Nei. Den var veldig nice, men der du hadde ryggen, hvis du kommer bort her... Ja. Se så jævlig smal den er. Det var jeg ikke noe fan av. Jeg bare tar et set til med side her, så jeg bare får to set med det, og så gønner jeg der. Nice. Sånn. Da er vi ferdig med sidebacks. Det var digg. Og den var rar. For jeg grindet den. Ja. Altså, sånn... Hvor mange tok du mot i to da? 18. Det var grusomt. Jeg tok 89 først, og så tenkte jeg, ja, det føltes litt. Hvor mye har de på oppvarmingssettet? Det var det, tror jeg, eller 61. Sånn at du klarer å si det. 75, eller? Jeg, du vet meg. Når jeg har gjort det sett, så er jeg ferdig. Det er livet over. Så klarer jeg i hvert fall første på det, tror jeg. Kom an. Med ryggputen var jeg irriterende. Ja. Kom an. Hold skuldrene her. Bra. Hold. Bra. Bra. Hele veien. Kom an. Bra. Ja. Hvor var det? Det var nice det. Så har jeg egentlig på alle øvelsene. Flat press, skulderpress, jeg bare kjør. 6-10 reps, klart sånn 10-8-7. Den er klart jeg 11 reps på, så jeg tror jeg bare tar en back-off-set nå etterpå, og så er jeg fornøyd med den.
Ok, etterpå så skal vi ikke meg og Robin kjøre en posering. Eller vil du jo være med? Nei. En sammen. Det er litt sånn at hvis jeg hadde gått for en til, så hadde det blitt sånn. Mm. Skummelt. Kjenner du sånn at... Ja, men det var... Åh. Jeg var rik av noe nå, men jeg... Nei, det var ikke så gale, faktisk. Skal vi nevne at Robin så tok push-ups rett før du kom hjem? Åh, fy faen, jævla kuk, jeg. Hæ? Kuk. Den mye bedre. Bare rett bak mot deg, sant? Ja, det er ikke. Og så skal du så nærmest kroner. Ja, du. Det er min YouTube-blokk når jeg står nærmest. Åh, kramper ikke også. Så lenge frem, så lenge frem. Neida, han kan få stå fremst. Robin skal få være størst. Ah, ingenting. Æsj! Fisk! Makrell, æsj. Du er glad i sjømat? Nei. Jeg hater det. Rød, går greit. Rød fisk. Det går. Men sånn, det lukter bare så jævlig. Jeg prøvde å steike laks. Og så splasher det fett over alt på kjøkkenet, så lukter det. Det er sant. I EFN er det jævlig digg med øret. Problemet er etterpå smaker alt øret. Så må du sånn skamvaske. Altså, du kan ikke si at det er bedre. Du var litt lang, gutt. Se på deg. Jeg ble med å spise. Blæret min styter ut. Det er kun derfor. Se så fin du egentlig, Sopper. Du har så runde, fine muskler. Takk. Kjempestore. Helt så store, faktisk. Den største muskelen av de alle. Magen? Oi. Den er ikke størst. Eller, utenfor det jeg har hørt. Eat some chocolate. Ok. Nå har vi spist et par pizza. Veldig koselig. Vi fant en dårlig dimpel, så er det god stemning. Vi har bare prøvd å spise så mye mat som er mulig. Så nå har vi spist pizza. Spist resten av denne. Så er det good. Yay! Kar. Jeg orker faktisk ikke. Jeg har nesten ikke sovet i natt. Den som alle sa kom til å snorke, han snorket ikke i det hele tatt. Dan, han la seg åtte å sove på magen. Robin laget masse rare lyder. Og så plutselig begynner Yuki å snorke. Og så har Yuki på alarm i alle kvart på syv, når vi sa halv åtte. Og så begynner han å se på motivational videos, og så ser han om, ja, og så ser han den om igjen. Bjørke! Husk det! God morgen. God morgen, fucking morgen. God morgen, god morgen. God morgen, god morgen. Det er ikke pekt, det er ikke pekt. En sånn annen morgen. Jeg har sett her med på hotellet. Og folk faktisk går trappene. Du er på hotellet og vi kan slappe av.
I en asiatisk kunst. Du vet det. Livsfredag. Så det ble egg, 5 speilegg, og så blir det noen pannekaker med nougatti og donuts etterpå. Healthy food. One glass of juice a day keeps the fruits away. What is salad? No. No. På butikken og kjøpe Monster, og Robin han gikk i en liten sirkel og fant ikke butikken. Så nå... Det er ikke rart jeg snudde når det er kvinnehelse og kreftforeningen, så... Det var jævlig varmt der inne. Så nå var det der det kom seg ut. Breirik da. Du har faktisk breiere rigg enn... Robin. Jo. Nei, altså det er stort. De prøver bare å bygge mye kompis. Det er kjort også, da. Ja, men jeg sa det. Nei. Det tør du ikke gjøre. I gaten. Ok, da. Jeg er på vei til å gjøre det. Ja, jeg er på vei. Jeg er på vei. Ok, da. Han feiget. Tror du vi blir de der? Ok. Ok, da. Satan, dere er naturlige. Han er faktisk breiere. Nei. That's brother. That's brother. Det er YouTube-content. Vil du se da? Ja. Det er egentlig funkt for seg. Jeg hadde sånn misli når vi gikk i en sånn by. Så det var jeg snakket kun utenfor at de som stod på bygninger. Så var det sånn, hun ba. Så skjønte hun etter sånn stund, så begynte hun litt tilbake. Nå må du slutte å være så jævla brun og bli, det var liksom sånn. Fy faen! Og så hun ba, you know it, og så var det sånn. Altså, meg og Sara, vi er ikke på talefot, men det er bare... Hver gang jeg sier noe, så begynner jeg å synge. Tenk når du blir vakker, Kristian. Det er ikke verdt. Leter du etter han? Nå er jeg ikke shredded. Leter du etter han? Ja. Der. Åja, nei. Du velger de som er litt sånn små, vanskelig å si. Ja. Ja, ellers må jeg ta dem med til rådhuset. Vil du bare lyst til å være med på det? Hvorfor er det rådhuset? Det er sånn rådhus. Det er sånn pittelite skilt. Nå tenkte jeg at du må ikke gå helt bohem her. Jeg er litt mer fan av å gå på bokhandel og bare chille og ta med en liten Burger King i hånden. Og så er jeg mer fan av internasjonale damer, sånn som Claire eller... Ja. Så Hannah Montana er min favoritt. Se. Så faen, det står ingen steder. Det står Montana bak. Nei. Ok, synes du han har større bein enn meg? Nei, det gjør det. Nei, ikke vær som han. Juki må ha den der gang, så jeg er helt ærlig. Nei. Han prøver å snakke seg vekk. Det er den han må ha før hver setning. Jo, men helt okay. Ærlig også. Han er faktisk breier enn deg. Ok, så vet du hva? Nei, nå skal jeg utfordre deg på det. Jeg verder 10.000. For at jeg er bra gjennom. Jeg vet ingen, det er ikke penger. Jo, du sa helt ærlig. Jeg har faen ikke penger. Ok, du kan tippe 50 kroner, og jeg kan tippe 50.000. Ok. Ok. Ok, 50 kroner. Ok. Nå må du betale, nå må du kjøpe noe til meg. Jeg skal si noe til dere etterpå. Ok, det jeg skulle si var at jeg har ikke drept det siden torsdag, fordi jeg har sovet så lite. Og nå i sted, så gikk jeg ut midt i showet og bare drept, og det var... Tidens sykeste bæsj. Det var sånn, han var hard, han var fast, og så tørkte jeg meg inn til papiret. Helt fantastisk. Så nå er jeg mye bedre humør, kjenner jeg. Kanskje ikke problemet at jeg har sovet 2 timer på 48 timer. Har ikke problemet med at jeg ikke hadde bæsjet. Jeg har mye bedre humør nå. Kjente. 12 centimeter i forskjell.
Nei. Jo. Han er bredere enn deg. Nei. Jo. Nå snakker vi rundt hele. For da blir brystet med, og da mister Kristoffer en 30 cm. Hvorfor er vi enige om å måle med bryst i uti? Nei, hvis jeg skulle, så skulle du. Nei. Ja, ja. Og så, i det jeg sa, da er det veldig mye, og du bare, skulle at du skulle? Men da, her er min fine burger, se så søt den var. Så, vi tar første bit. Solid. Wow! Den var veldig god. Kjempe. Oi, jeg treffer Robin. Hva var catch da? Hvor var det da, man? Oi! Å nei! Vi holdt den i hånden! Det var sånn... Nei! Oi, Robin, den da. Oi, den da. Jeg er på jobb, så. Ligger du og sitter da? Ligger du og sitter og leser ihjel i kassen. Det var jo bra det da. Ikke han det. Kein Engel. Ja, det. Gott, gott, gott. Oh, he's Dangerossen. Yes. Ja. Han er du sa, jeg bare, he is Tangerobanken. Den gikk mye høyere enn planen. Har du prøvd kondom med jordbærsmak? Hva er det du har? Ja, det er ditt. Jeg finger til rumpen på en dame, og så smakte jeg på en etterpå. Du har jo kondomen på fingeren. Ja, for det greier jeg var så tørr i rumpen. Utenom JP. Det er godt, Robin. Takk. Jeg lukter tenn. Ja, vi har. Alle har sovet lite denne helgen. Ja, det jo. Robin! Helvete! Fitt hjulet ditt i ringen! Mamma! Hva gjorde du nå, Robin? Ingenting. Hva skjer? Hva er det så? Jævlig kult. Det er jævlig fett. Og det var litt fingre. Du har ingenting å si. Gjøk i ply. Gjøk i ply. Du er helt naken, din jævel. Ja, gjøk i ply. Du har bæsjemerke, for faen. Ja. Hele dagen. Og visste det til kjæresten din. Hun vet det, og vi har det hjemme bare. Altså hjemme har jeg snopp langs hele sengen, for at jeg tørker det på siden av sengen. Og da kommer han om morgenen og sier han, Robin, kom her. Hva er ditt da? Og da sier jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva det er. Jeg synes det er så stusselig, for det ligger så. Nei, det er bare det at det finnes litt hardt. Sånn er det på rommet vårt. Ja. YouTube. I will. Robin, jeg måtte gjøre det på engelsk. Nå skal vi reise, det er veldig trist, det var så koselig og fint på rommet, men ja. Nei, det var jævlig varmt. Og så fire gutter, eller ja, Yuki prompet han også. Henny Yuki og tre stopper mannfolk. Eller, en gutt, to mannfolk, en transe. Feiste du den mens jeg var transe? Gjorde du det? Ja. Og så går du nærmere. Den skal være med. Den skal 100%. Man må ikke redigere det ut på noe. Ja, vi skal få kjøre hjem. Yuki, han elsker nøkkelkort. Han er så glad i det, så hver gang dere møter Yuki, så må dere spørre om han har med seg nøkkelkortet. Og så må dere kommentere om Yuki har husket nøkkelkortet. Det er veldig viktig å kommentere for han. Ja. Oi. Jeg gleder meg skikkelig mye til å sitte 7 timer i bilen med dere, den svette homsegjengen. Ikke ta med det.
Så lå jeg for meg 15 kilo kylling og strawberry ligger i en pose. Åja, ja, det er... Spis han! Det er mer proteiner i den. Du har laget det, spis det. Nei. Det blir mer proteiner jo lenger den ligger, vet du. Ja, hvordan gjør vi det her da? Vi bare stabler alt i midten. Jeg tenker poser kan du ta på oppi her. Yuki kan ta det på fanget, tenker jeg. Han har sånn litt søtt fang. Med en gang vi blir roast til Yuki, så bare, nei, vi tar ikke med det her. Kolla, Yuki.